Vel, vi har jo snakket da om julebryggøl, og Frokoststeve har tenkt å ha sitt eget julebrygg i år, nemlig. Det har vi nå, skal vi få flytte oss over, for i kjøkkenet vårt skjer det saker. Joakim Rudd står der, klar for å starte julebryggsesongen. Nå er vi spente. Det lukter jo litt gjær her, Joakim. Det gjør det. Det lukter nok ikke gjær riktig ennå, men... Ja, det lukter malt. Det lukter malt, i hvert fall. Er det malt, ja? For jeg tenkte, det her lukter jo ikke så gært. Jeg så for meg... Bare vent til vi har i humla, så kommer det til å lukte litt skarpere. Åh, humla, den har du her. Det den grønne. Det den grønne, så mye vet jeg, liksom det. Men du må ta det helt fra begynnelsen. Hva er det oppi her, og hva har du gjort så langt? Det jeg har hatt oppi her, det i går så var jeg på Hennes & Mauritz og kjøpte en BH-vaskepose. Ja. Oppi den har jeg hatt det vi kaller for spesialmalt, som akkurat. Er det som er i disse her, jaha. Og knust. Og da har det stått i varmt vann i egentlig lenge nok nå, så skal jeg ta den ut. Og så skal man ha opp i dette her, som det vi kaller maltekstrakt. Maltekstrakt. Ja. Dette her, Joakim, ting du får kjøpt i egnede utsalg. Egnede utsalg, ja. Det er ikke helt enkelt å få tak i alltid, men... ja. Men du er ikke noe tilhengere av sånn gjør-det-selv-pakker, eller? Ja, vi har jo noen som står her borte. Ja. Og det er... jeg har satt nærmere 100 brygg i mitt liv, og bare ett av dem var med en sånn ferdigpakke. Mm-hmm. Så... akkurat. Så din erfaring er best med... Nå blir det mye sørt. Bare minner jeg på, Joakim, den frokosten ved kroppen, den skal sendes ut til noen serier litt mot slutten av programmet. Så... ja, da får vasken etter meg. Ja, ta vasken. Men du, dette her, vi er jo... man er jo ofte... når man snakker om øl, så snarer man da... tenker man ofte alkohol i... altså, alkoholdrikker. Ja. Kan man gjøre dette også alkoholfritt, da? Kan man ikke det? Det tror jeg er vanskelig å lage en alkoholfritt øl hjemme med det du har på kjøkkenet. Mm-hmm. Særlig, altså helt alkoholfritt er vanskelig. Mm. Det er en sånn industriell prosess som man trenger et stort bryggeri til. Hvis du har et fattappanlegg, så kan du lage vørterøl. Mm. Men det veldig vanskelig å gjøre det på flaske, sånn som de fleste begynner med. Da. Når du begynner å brygge, så gidder du ikke å investere tusenvis av kroner i fatopplegg. Ja. Mm. Men hvis man har fat hjemme, så kan man koke opp vørter, som bare dette her. Og så i stedet for å tilsette gjær, så har man det rett på fat og sette på kullsyre. Mm. Men graden av alkoholprosent, den går det an å gjøre noe med? Det bare å justere hvor mye sånt du har oppi. Akkurat. Okay. Jo mer sånt, jo høyere alkoholprosent. Alkohol. Ja. Hva synes du passet alkoholprosent da? Den skal ikke bli for sterk heller. Mellom 5,5 og 6,5 kanskje? 5,5, og da er julegrønn redda. Ja. Ja, men dette her skal altså stå og brygge, altså man må jo begynne tidlig, ikke sant, Joakim? Ja. For at det skal jo... helst så skulle dette vært gjort kanskje for en måned siden. Det er såpass, ja. Mm. Jo sterkere øl er, desto lengre tids modning trenger det før det blir ordentlig godt, da. Mm. For denne prosessen har vi tenkt å følge i frokost-TV, sånn at vi setter... heter det å sette øl? Nei. Ja. Ja, vi setter øl, dere. Bryggerøl. Bryggerøl, det er det vi gjør. Og prosessen skal vi følge fram til jul. Tror du at vi har en mulighet til å bli ferdig til... altså, det blir øl. Ja, det blir øl. Ja. Så har jeg gått litt ned i alkoholstyrke på denne her, sånn at det blir ferdig litt fortere. Du er jo en hobbybrygger, Joakim, for å si det sånn. Men dette er jo en gammel tradisjon, det går langt tilbake. Ja, det var jo skrevet i lovene tidligere at bøndene skulle brygge øl. Mm. Og hvis de ikke brygget nok øl og sterkt nok øl, så ble de tatt fra gård og grunn. Men du, nå kjenner jeg at lukten er litt annerledes her. Ja, dette begynner å bli ganske mye søtere, ja. Ja, det var ikke så... god lukt. Ja, det vil nok bli bedre, men det er mange som har prøvd seg på å brygge øl. Det er jo en kunst, dette, Joakim. Mange har kanskje rykket på en smell. Mange har nok dårlig erfaring med å smake på bestefars og ikke minst russekompisenes feil. Hva er de vanligste feilene? De vanligste feilene er å ikke være nøye nok på rensligheten. Renslighet og det å gjære ved riktig temperatur, det er 90% av å lage godt øl. Mm. Og nå skal vi brygge et overgjæret øl, som vi kaller det. Det er et øl som skal gjære ved romtemperatur. Og da skal den stå ved helst mellom 18 og 20 grader. Mm-hmm. Og har du satt det på varmekamerene på badet, og det kommer opp i 25-26 grader, så blir det masse fusel, og så blir det skallebank, og det er ikke bra. Det blir skallebank? Mye skallebank. Allerede da? Ja. Ja. Det er jo, men dette her er jo en prosess nå som Rita var inne på. Vi skal altså da følge frem mot jul. Vi kommer tilbake til deg også da i løpet av sendingen. Ja. Hva vil du gjøre da i mellomtiden? Ok, nå har jeg som sagt hatt i spesialmalten. Nå tar jeg i resten av maltekstrakten, koker det opp. Så tilsetter jeg humlen,
Og så skal det koke en time. Hva humle? Humle en slyngplante. Og så bruker man konglene til den slyngplanten i ølet og koker det. Så må det koke en time for å trekke ut alle bitterstoffene. Etter at det ferdig, så setter man det i kjøling. Og når det da nede på 20, kanskje 25, altså litt avhengig, så har man opp i jern, og så setter man det der hvor det skal få lov til å stå i 2-5 år da. Joakim, dette her overlater vi til deg, og så ses vi litt senere, gjør vi ikke det? Det blir spennende å følge med på frokost-TVs eget julebrygg. Ja, nå det tid for konkurranse.